Ja, Olaf, hvordan synes du dette gikk? Jeg synes det gikk fint, eller? Hvordan det å opptre, synes du? Det gøy, det. Det litt gøyere ute blant folk, men i studien det ok, det, ja. Nå skal dere da ut og reise, ut og møte folk. Hva kan folk forvente seg av opptredene deres? Ja, nå har vi to uker på vei allerede. Tredje helgen begynner nå. Jeg vet ikke, det blir forhåpentligvis en hel og fin konsert, variert. Man kanskje hører låter man liker. Vi har ikke begynt å bli dårligere enda. Så jeg tror liksom fortsatt er stigende. Så liksom hver konsert blir litt bedre. I hvert fall jeg opplever det sånn da. Du har jo innimellom så er det jo konserter også hvor det ikke er bra, men jeg synes vi har holdt et veldig høyt snitt. Egentlig. Nå skal ikke vi sitte her og drive en sånn skryt av hverandre. Da. Men, hvordan er det å spille for amerikanere? Det er veldig, veldig gøy. Det er et veldig takknemlig publikum. Ekstremt rause med komplimenter. På samme måte som de også er ekstremt dyktige selgere. Da. Så i hvert fall helt i starten så blir man kjempeglad. Så etter hvert kanskje man tviler. Og så til slutt så skjønner man at det er kanskje litt likt. Bare med et annet språk. Men er man eksotiske i USA? Ja, jeg tror det. Jeg trodde ikke det til å begynne med, men etter hvert så har jeg skjønt at det er egentlig det. Hva sier de når dere etter en konsert for eksempel? Norwegians. Det er som jeg skal si, de skryter veldig mye. De er veldig sånn, det er mye liksom, hva heter det, superlativer. Mm. Ja, så det er liksom, alt er fantastisk. Absolutt, og så er det klart at folk er også ekstremt opptatt av musikk og har vel samme forhold til rockmusikk som vi har til langrenn da, som generelt, ikke sant? Så det er liksom, det er mye, det er veldig mye komplimenter som varmer da, ordentlig, som går på veldig sånne spesifikke ting som ofte blir oversett blant mange norske musikkjournalister til og med da. Har dere blitt bitt av surf og skateboard-manien til Øystein? Jeg har prøvd det en gang. Det var veldig gøy. Du? Nei. Du holder deg unna? Ja. Men du må ut på bølgene. Så fort du har mulighet. Ja, jeg liker det. Jeg har blitt ganske avhengig. Jeg likte å presisere, jeg er veldig dårlig, da. Så det står ikke i stil liksom, med hvor mye tid jeg bruker på det, og ikke minst hvor mye tid jeg bruker til å snakke om det. Men det tror jeg er sånn generelt for alle sånne menn som har hobbyer de liker, og er dårlig. Da. Jo dårligere man er, jo mer snakker man. Da. Så vi kan snakke om surfing til Krampatar. Hvor er det du surfer i USA? Nei, det er jo hvor muligheten skulle by seg. Da. Der vi bor nå, så har Malibu-stranda, det er et sted som heter Surfrider, en veldig berømt bølge, da, som jeg sikkert har vært på et par ganger i uka. Så det er helt glimrende. Det er mange bra surfsteder i Norge også. Jeg skal prøve å dra, når vi skal til Volda, så er det et sted, Stad eller Hodnevik, som vi skal være det beste i Norge, da. Så det har jeg veldig lyst til å prøve. Er det sånn at det noen gang må stoppe han for når han snakker mye om surfing? Eller er han fokusert på jobben når han er på jobb? Ja, det er ikke noe problem i det hele tatt. Det. Men når man er i USA og man er norsk, hvor lang tid bruker man for å kunne slå igjennom der borte? Jeg tror, altså i den skalaen dere er i Norge? Ja, nei, altså, som sagt, det eneste fornuftige svaret på det spørsmålet er for oss, slå igjennom eller tjene penger da, på musikk, så må du ha tre elementer, og det gjelder over hele verden. Det er at du må være dyktig i varierende grad, og så må du jobbe som bare det, og så må du ha flaks. Så hvis du da skal prøve å regne på det, så ser du at du kan holde på en evighet og være dritbra, og ingenting skjer. Eller?